Hei folk, velkommen tilbake til en ny video. Jeg har I dag med meg nummer Charlie Eikos. Ja, til kanskje en av mine mest verdige videoer noen gang. Så da kan jeg ta med type spørsmål man har om universet, sånn, er universet uendelig, var månelanding ekte, og så videre. Et av de spørsmålene jo også sånn, er det faktisk forskjell på flaskevann? Hvem vet, ikke sant? Så vi har kjøpt inn flere typer av flaskevann her. Det var et bilde på Instagram, så det kan være at dere kom fra det bildet. Og så har vi jo her vanlig vann fra springen da oppi den her. Dere ser ikke alt her, men vi skal si hva vi drikker. Og vi kommer til å ta en video på Charlie sin kanal sikkert rundt samme tid som den her kommer ut. Hva gjør vi der? Der skal vi smake forskjellige iser. Så jeg kan ikke spise ting med laktose, så da prøver vi laktosefritt. Og ja, jeg er veldig glad I is, så jeg lurer på hvordan du tenker om det da. Jep, så det kommer til å linke I beskrivelsen til den videoen, og så sjekker jeg gjerne den ut etter den her. Skal vi starte? Ja, da starter vi med kranvann. Ja, så det da fra springen, og norsk springvann skal jo egentlig være ganske bra I forhold til mange andre land, så, men er det beste, eller er det bedre enn noen av dem her? Hvem vet? La oss teste. Yes. Det smaker jo ingenting, og det det skal gjøre. Det er meningen. Men det ga meg litt sånn sidesmak, om du skjønner. Den var ikke så fresh som jeg trodde den skulle være. Nei. Men det har jo mange faktorer å si da. Det spørs om hva kraner dere. Ja, hva vi drikker det fra, hvor kaldt det og så videre. Jeg tror det ganske kaldt der da. Men at jeg la litt mer igjen, så vi kan liksom sammenligne mer sånn forskjellige. Men det neste jo fra faktisk flaskevann da. Neste blir da en First Price. First Price vann til 9 kroner alle sammen, så jeg har ikke forhåpningene mine så alt for høy på den her. Men altså, om det faktisk forskjell på vann eller ikke, det jo det da. Om vi finner ut at det ikke det, da kan du bruke 9 kroner på First Price vann. Det big brain. Big brain. Da sparer man penger. Ok, så First Price vann, let's go. Du merker at det ikke ligger bra. Det smaker... Du vet, når du har hatt en flaske I sekken dritlenge, ja. Og så sier du sånn, fuck, jeg skal bare drikke den likevel. Det det smaker sånn. Det litt sånn ekvivalent av død cola, bare vann. Og jeg vet at vann liksom skal holde seg uansett, men... Det var ikke så godt altså, jeg tror at jeg må teste litt mellom... Ikke så godt altså. Nei, det var... Ok, så... Vann fra springen I hvert fall bedre enn det der, det merker jeg meg. Jeg vet ikke om det gir noe mening at jeg sier det, men det var litt flatt. Flatt? Det var litt flatt. Smaken var litt flat. I forhold til... Ja. Jeg vet ikke helt, det er vanskelig å definere forskjellen på vann, men... Det smakte ikke så godt, nei. Ok, så kranvann best sånn ut da? Ja. Ok. Ikke bruk pengene på First Price vann. Nei. Ok, hva neste? Neste Imsdal. Jeg har sett Imsdal, det ganske bra inntrykk av Imsdal. Ja, for det har jo sånn mineraler og noen sånne greier, ikke sant? Sånn... Og det ikke smak på noen av her, det ikke kult å si det noen. Vi prøver å finne bare så likt som mulig, bare av forskjellige merker, bare så det sagt. Imsdal smaker jo godt, sånn egentlig. Det smaker jo sånn, ingenting. Det ganske klart det også. Jeg vil si at det ganske likt kranvann. Ja, jeg skjønner hva du mener. Men nå skjønner jeg hva du mente med at det var litt flatt, for jeg føler at nå skjønner du. Det litt sånn fyldigere. Ja, det kanskje det. Så det sånn, du kjenner forskjellen. Det var litt tykkere, kanskje. Ja. First Price vann var litt mer tjukt. Det var litt tynnere på både kranvann og Imsdal, men jeg tar hvem tynnest. Det kan være at det bare temperaturforskjellen, men jeg føler fortsatt at kranvann best. Altså versus Imsdal. Jeg ser hva du mener. Ja. Men jeg er veldig glad I Imsdal da. Ja, Imsdal godt. Det sånn... Men... Det sånn... jeg føler at det Imsdal kjøper man når det billig. Altså, ellers så kjøper man for eksempel isklar, fordi det den som billigst av de store vannkilder, jeg vet ikke. Jeg føler at jeg har inntrykk av at isklar kanskje den aller beste, og vi skal smake den til slutt. Men neste Olden. Ja. Det fra... Hva den fra, vent da? Den fra... Blåfjell, faktisk. Så, hvor faen det? Det fra, jeg vet ikke, men denne serien, vet du, denne juleserien, Blåfjell, Juli Blåfjell. Det var en ekte plan. Jeg trodde det bare var sånn fiksjonelt. Nei, det jo faktisk det. Okay. Så glass nummer 4, da blir det Olden. Den var mye bedre. Så den var kald og god, liksom. Og at Olden var nesten best så langt. Den var jo utrolig god. Den var veldig tynn, den var veldig forfriskende. Den slår ned I halsen med et par hakk mer enn... Et par mikroskopiske hakk mer enn de andre vannene. Og den holdt seg kaldere lenger. Jeg skal compare alle sammen. Ok. Olden, Imsdal. Olden bedre. First Price, Olden.
bedre. Jeg tror han er best så langt faktisk. Jeg har underrated Oldenvann litt for det. Same. Den er også, tingen er at den har forholdt seg, vi kjøpte alle vannene samtidig. Og de var jo like kalde alle sammen. Yep. Og Olden er fortsatt ganske kald. Bedre holdbarhet da, Ja. Den har fortsatt holdt seg mer kald og frisk liksom, i forhold til de andre, for some reason. Ok, da er det bare is klar til slutt da. Ja, og jeg har egentlig høyest forhåpninger for den. Så vi får se nå hva som egentlig er best. Og den kjennes kald ut ennå da. Og den kjennes faen mye isklar ut. Ok. Vet du hva? Tror jeg liker Olden bedre. Helt ærlig. Det er vanskelig å si. Begge to er jævlig kald i forhold til de andre. Jeg klarer ikke alltid å bestemme meg, men det er definitivt Hold på støn over alt. Det er definitivt enten isklar eller Olden i hvert fall som er den beste. Imstad var skuffende. Det var det. Jeg har alltid hatt inntrykk av at det er ganske høyt oppe der av flaskevann, men Imsdal var ganske likt kranvann, og kranvann er ikke ille egentlig i det hele tatt. I hvert fall ikke i Norge. Altså, jeg vil si at Imsdal er sånn ekvivalent av kranvann. First Price er definitivt, du merker at det er verre. Sånn, om du så ikke går så veldig i dybden på smaken, så kjenner du bare, ok, det er et eller annet som er verre her. Holdbarheten på Olden virker best. Man er litt usikker på hvem vi synes er best av isklar og Olden, men definitivt en annen. Jeg vet ikke hva det er. Helt enig faktisk. Om du måtte sagt hvem som er best da. Det måtte sagt. Ok, så her er en forskjell. Ting er at dette er en stor prisforskjell da. Hvis jeg skulle ha kjøpt den, hadde jeg kjøpt isklar, men jeg synes kanskje Olden var best. Jeg har alltid undervurdert Olden, for jeg skal begynne å kjøpe det oftere. Jeg skal i hvert fall ikke kjøpe Imsdal med tanke på, nå når vi har kjent den faktiske forskjellen. Ikke at det er så stor forskjell på vann alt i alt, men hei, vi har video i det, ok? Jeg føler at nå trenger jeg ikke å drikke vann på sånn 100 år. Nei, der var Sondre en video. Yes. Og nede på Charlie Eikos, link i beskrivelsen til både kanalen hans og videoen hans som vi var med på nylig. Han har jo video på engelsk, så han videoen er på engelsk. Og den videoen her har jo både norsk og engelsk tekst, så det kan jo være at folk som ikke snakker norsk ser på faktisk, om han var på tekst. Men ja, bare det, Charlie er forresten personen som tekster videoene dine, som vi betaler for å tekste den fast, i hvert fall på norsk, og så tar de engelsk etter det, bare sånn for å gjøre det mer effektivt. Men jeg har sjekket kanalen hans, han har jo også good shit, ok? Yes. Takk for at dere så på, trykk abonner og bli med i Vintramen i dag, og så snakkes vi i neste stream eller video. Ha det bra.